Stort team, bilulykke, komatøs, sirkulatorisk og respiratorisk ustabil. Karin, ja? Er det du som skal ta imot nye pasienten? Ja. Ja. Fordi da kommer det også en traumepasient som er i mottak nå, og det er en bilulykke fra Gardermoen, en frontkollisjon, en som har sittet fastklemt cirka en halvtime. Ja, okay. Og så vet vi allerede at han har hodeskade og bilateralt pneumotorax og bukskade og levergrad 2 og midtskade. Ja, okay. Nå vet vi en del om denne pasienten som kommer, og da er det viktig at vi klargjør enheten. Da sjekker vi at alt utstyr er på plass. EKG-kabler, blodtryksmansjett, saturasjonsmåler. Vi sjekker at det er nok medisinpumpe. Vi finner fram medisinene som vi trenger. Og så tar vi en test på respiratoren her. Vi har 12 sengeplasser, og vi er nærmere 100 sykepleiere med spesialutdanning som jobber her. Vår avdeling er unik fordi vi tar imot traumer fra hele Sør-Øst. Som koordinator så må man alltid tenke på beredskapen. Vi vet aldri når det kommer inn nye pasienter. Vi må ha minst en tilgjengelig sykepleier til å ta imot nye pasienter, og det må finnes en ny ledig sengeplass. Ved store hendelser, som for eksempel 22. juli, så sender vi ut SMS til alle ansatte, slik at vi har sikret nok folk på jobb. Denne hendelsen er også et godt eksempel på at vi i rekordfart greier å tømme avdelingen og gjøre klart til nye traumepasienter. SIM Oslo har i 10 år arrangert kurs i medisinsk simulering for enheter ved Oslo Universitetssykehus. Medisinsk simulering er en treningsform hvor en kan trene på realistiske hendelser fra klinikken uten risiko for pasientene. Hensikten med medisinsk simulering er å gi deltakerne økt handlingskompetanse, både i praktiske ferdigheter og teamarbeid. Treningsformen har fokus på samhandling i team og er med på å bygge et sikkerhetsnett som skal forhindre at feil begås. SIM Oslo har bistått intensivavdelingen med gjennomføring av kurs i medisinsk simulering, både med instruktører og med utdannede instruktører fra intensiv selv. Etter å jobbe noen år som sykepleier så fant jeg ut at jeg hadde lyst på flere utfordringer, og som intensivsykepleier så får du det. For å bli intensivsykepleier så må du ha tatt 3 år i bachelorgrad i sykepleie og ha minst 2 års somatisk praksis. Videreutdanningen den tar 1,5 år eller 2 år i mastergrad. Å være intensivsykepleier det er utfordrende og spennende. Ingen dag er like. Avdelingen er høyteknologisk og avansert, men vi får god opplæring i utstyret vi bruker. Nå arbeider jeg et tredjedel turnus, og det fungerer godt for meg, siden vi ønsker turnus her. Det er et godt miljø på avdelingen, og sosialt så trives jeg veldig godt. Vi jobber med liv og død, og dessverre så blir det ikke utfallet alltid slik vi hadde håpet på. Om vi har stått i tøffe situasjoner, så tilbys det debriefing her på intensiv. Til tross for alvoret, så har vi et miljø der vi klarer å le og spøke innimellom. Det er alltid minst én sykepleier per pasient. Og dette gjør at vi har god oversikt over pasienten. I tillegg så er samarbeidet mellom oss sykepleiere og leger veldig bra, og det gjør at jeg føler meg trygg i jobben min. Det er alltid noen i nærheten om jeg trenger hjelp eller råd. Noe annet som er positivt her på avdelingen er at det er et høyt faglig nivå og stadig faglig input gjennom kurs og simuleringsdager.